Så har du en stopper då, så gör du ja, hemma lag och stoppa. Så vet du. Inte längre nödvändigt. Nej, jag ska bara göra två plattor så. Ja, kan väl säga. Ja, två plattor. Ja, jag har denna platta och så den som är på sidan. Ja, rätt, han går igenom bägge. Ja. Det är en sån överlappning. Ja. Nu då. Det är jämme han i munnen hela tiden, men han tog han ut på sig då. Så då. Lång väg. Right. Ja. Ikke sker der ikke større skade, så er det ikke farligt. Man kan smøre en gang til op, så man får det på. Det plåt er ligger veldig fint her, da, for da er ikke der nok for. Nei, det er noe bedre at det ligger på. Ja, men altså, at han, ja, også at han er inte. Ja, ja, men han... Hva slags olje er dette her? Det er noe... Vanlig linolje. Linolje? Ja. Kokt eller... Nei, da vet jeg ikke det, men da, da hekner jeg med at det er kokt. Jeg kjenner sånn i. Mm. Så... Nei, kom, du kan... Såpa og salt. Det behøver faktisk at skruen skal, skal bli i treverket. Smørning. Så vi bruker ikke vanlig olje da? Nei, det har vært litt problematisk med kafé og... med lakeringer. Ja. Akkurat. Kjempe. Da er det gammelt, nytt. Ja, det er gammelt. Det er gamle ting, så... Det er det gammelt. Det er sånn de var fest da. Ja. Det var ikke så avansert den gangen. Har du ikke vært da, Pablo? Nei. Nei, for da gikk jeg lenger bak. Det har jeg tatt vekk til. Å ja, sånn ja. Og da var det... Det var festet lenger bak, kanskje da? Ja. Da var det. Er beslag det har vært kjøpt, eller du har laget? Nei, det er hjemmelaget, ja. Hjemmelaget, ja. Thank you.
det går skjevt. Locking. Ja, det olja. Det olja, ja. Ovatrol. Ovatrol. Det tåler litt vatten nå, da. Ja, da. 3-4 ganger så har vi en toppstrøk. Det er litt mer lakk, men samme merke. Ja. 1 og 2. Så har de lagt av stolene her, eller det olja, så er det. Ja, de har gått med deg. Hvorfor må jeg ha så mange ganger? For da at jeg skal trekke godt inn i og være godt impregnert. Ja. Øystein, er det du som har lagt her i dag? Ikke i dag, i går. Ja, hva var det du brukte? Trestjernes gulllakk, ja. Ja, vanlig, vannbasert. Sånn som jeg bruker for vanlig? Det er vanlig gull, ja. Tre gulllakk. Ja. Hvor mange lag? Nei, nå er det 3, men vi skal ha et til. Vi skal ha 4? 4. Jeg mener jeg, ja, for det tåler enda et strøk. Ja. Så da er gulvet? Så er det ferdig, ja. Ferdig, men... Jeg får sovet ferdig til andre også, men det er ikke skrudd fast. Platene, det er ikke skrudd endelig fast. Nei, de er bare festet der de skal være også. Ja. Men vi må vente til gulvet er helt ferdig, så dekker vi til at det er også å begynne med på det. For du kan ikke... Det skal festes, men skal det skru oss? Ja, det skal de platene skal skru oss med lister på hver side. Ja, ja, riktig. Skal de limes på resten også. Ja. Så det er gulvlyst rundt hele veien etterpå. Mm. Eller, det er ikke vel egentlig først. Mm.